Mitt navn er Lillemann. Og vi er Lillemann og Trikken. Og velkommen til Trikken har spilt. Dette er en ny serie hvor vi skal snakke om spill som vi har spilt. Eller i dag er det et spill som du har spilt, Trikken. Ja. Harry Potter Hogwarts Mystery heter det. Og du har spilt det på? iPad. iPad. Hva er dette spillet? Er det, spiller du som Harry Potter? Eller hva greier det? Du spiller som... Du skal lage din egen figur. Men i begynnelsen så er du i Diagonal... Diagonal 1 heter det på norsk. Diagonal-meldingen. Og der skal du da trykke på masse ting. Og samle sammen alle ting du trenger, da. Åja, altså du må kjøpe inn tingene dine i Diagonal-meldingen, sånn som Harry Potter? Ja. Ja, ok. Og så må du til Ollivanders og kjøpe en tryllestav. Mm. Men da, men når du skal gjøre en trylleformel, så må du så en linje der, du må tegne inni. Ok, så da... Som for eksempel Lumos, der er en V, så må du tegne en V. Ok, så du, når du gjør Ollivander, så får du øve deg på å gjøre trylleformler, og det gjør du med å tegne på skjermen. Ja. Ok, og så har du kjøpt alle tingene dine, de er gode i allmenningen. Hva skjer da? Da drar du på... til... Galtvort. Ja. Til Galtvort. Og da er du der. Og så kan du få... Men da får du velge hvilket hus du vil være i. Ok, så du kommer til Galtvort, og så... Eller åpningsseremonien, da. Ja, så er du på Galtvort, men... Er det det som er historien, eller er det mer ting som skjer i historien? Det er mer ting som skjer i historien, men... Du lever nesten akkurat som Harry Potter. Bare at du ikke har Hermine og Ronny, men du har en som heter... Jeg husker ikke helt hva den heter akkurat nå, det står sikkert her. Og så... Ok, og så har jeg han som din venn. Men så har du en annen som akkurat som Draco, i hvert fall. Ok, så du har ditt eget eventyr, men det minner veldig om Harry Potter som eventyr. Ja, for du har en akkurat som Draco, i hvert fall. Som heter... Så en rival. Ja, ja, som er akkurat som Draco, i hvert fall. Ja, som heter... Ja. Du lærer deg veldig mye ting, du kan levele opp i vennskap. Ja. Synes du det er en interessant historie? Ja, det er en veldig interessant historie på hvordan... Siden du har en bror som ble kastet ut av Galtvort, fordi den ble helt koko. Og da blir det nesten sånn som Harry Potter, fordi det blir litt sånn... Mange snakker om deg, og mange synes du er rar. Ok, så du som Harry Potter er også litt sånn den utvalgte? Ja, okay. På en måte. Ja. Men det er en interessant historie i hvert fall. Ja. For meg liker ikke jeg så veldig godt historiespill. Du liker ikke historiespill? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi at det er veldig mye å lese. Det er veldig lange tekster. Det er mye å lese? Ja, veldig grådig mye. Og det er på engelsk. Ja, og spillet er kun på engelsk. Ja. Ja, ok. Men det er en god historie? Ja, det er en ganske god historie. Ok, men du snakket i sted om at trylleformler... Det gjøres med å tegne på skjermen. Jeg gjetter da du gjør det på Galtvort også, da øver du på trylleformler. Yeah. Ja. Hva annet, hvordan spiller du spillet? Du må vel egentlig bare swipe, og så er det sånn tegn på hvor du skal gå da. Ok, så, så spillet er bare å swipe, gå inn der og gå inn i teamen, og det er det. Og så noen ganger så får du spørsmålet, og så kan du trykke på answer question. Ok, så noen ganger så får du prøver da, på en måte? Ja, okay. Så du får på en måte prøver. Ja, det å være i teamen og gjøre forskjellige tingene, er det gøy? Ja, veldig. Nå liker jeg å være i liksom... Å lære trylleformer da. Ok, så synes du det er gøyere å ha teamer på skolen enn å ha historie, egentlig? Egentlig ja. Det er så omvendt av sånn det å se Harry Potter-filmen, hvor det mest spennende er jo når de ikke er i teamen. Ja. Ja. Det er det som ikke er så veldig gøy med dette spillet da. Mm. Når du trykker på de tingene, de har sånn blå ring rundt seg, eller blått rundt seg. Ja.
da mister du energi. Og når du har gått tomt for energi, så må du vente så og så lang tid. Ok, så du på en måte du kan gå inn i timen fem ganger eller noe sånt for eksempel, og så må du ha pause nesten? Eller du har et sånn blå energi nede i høyre venstre. Og de bruker du når du følger med, eller hører på, eller leser. Så egentlig alt som skjer i spillet bruker opp energi da? Ja. Ja. Føler du at når du må vente, føler du har gjort masse da, eller føler du skulle hatt litt mer energi? Jeg føler vi skulle hatt litt mer. Hva er om å gjøre i spillet? Altså, hva er, for du er jo en elev på Galtvort. Er det bare å være en elev på Galtvort? Er det det som det er om å gjøre? Er det sånn, går det an å vinne på en måte? Jeg tror ikke akkurat det går an å vinne på en måte. Men du blir kjent med mange andre folk. Du kan levne opp vennskapet ditt. Ja, ok. Så, og det er veldig kjekt. Du kan lære hvordan man blir venner, og så lærer du å svare på riktige og feile spørsmål. Ja, så det er egentlig skole? Ja, ja. Egentlig. Hvem ville du anbefale dette spillet for, og hvem ville du ikke anbefale dette spillet for? Jeg vil ikke anbefale det for de som ikke har sett noen av filmene i Harry Potter. Mm. De som ikke klarer å lese engelsk. Og ikke så veldig god engelsk. Mm. Men jeg vil anbefale det for de som forstår engelsk veldig bra. Og som forstår Harry Potter-universet. Ja, og som forstår Harry Potter. Men også for de som liker storiespill. Ja, de som liker historier, de som liker å bo og være i en verden og sånn. Og så er det kult at det er på telefonen og kan ha med deg overalt. Mm. Så du anbefaler deg for Harry Potter-fans som kan lese engelsk, og som vil være mer og være i Harry Potter-fan og få en ny Harry Potter-historie. Ja. Hvis du har noen spill som du vil vi skal spille, eller du vil Triggen skal spille, eller du vil jeg skal spille, så skriv det i kommentarfeltet. Husk å like, abonner og del. Så snakker vi snart. Ha det bra!